Som dere ser så har jeg med meg min kollega. Ja, Lene Hennum. Ja, og vi drifter det et nettverk, et kompetansenettverk i fylket. Og det for arealplanleggere og steds- og byutviklere primært, men det også da både fra privat sektor og offentlig sektor som medlemmer i nettverket. Vi har cirka 300 eller flere, jeg tror det oppe i 330 medlemmer nå. Og dette dagen i dag så nettverket invitert hit, sammen med mange av dere andre som her fra lokalt sett. Og jeg vet ikke helt alle som invitert og hvem som her. Men det i hvert fall hvorfor vi her. Og vi har støttet dette arrangementet og prøver å ta en samarbeidsrolle og ønsker å ta en samarbeidsrolle med noe i den vanskelige og interessante og spennende tiden som dere går inn i med dette feltet. Nettverket vårt, det lager både kurs, webinarer og arrangementer da, for alle som jobber med planlegging i hele fylket. Så det veldig hyggelig å få lov til å være her i dag. Jeg kommer egentlig fra Tønsberg og Vestfold-delen, så jeg har ikke vært så mye her på Nome før, så det var veldig spennende å komme hit. Så det gøy. Dessverre så det jo sånn som dere vet at fylket skal splittes. Og det derfor jeg også har med min kollega Lene Hennum her nå, for det om bare et halvt års tid, eller litt over det, så kommer vi til å gå fra hverandre. Og da det jo Lene som kommer primært til å følge opp her, sånn som hun gjør nå, og disse kommunene. Ja, det hadde vært ordentlig om dere som med i plan- og utviklingsnettverket rekker opp hånda, så ser de andre hvem som på besøk. Der, ja. For det her har jo vært tre knallfine dager med administrasjon, fag, politikk, som liksom en del av det offentliges oppgave i samfunnsutvikling, med det private som jobber for å få til verdiskaping og er helt avhengig av at Nome kommune tar stedsledelse og knytter sammen kompetansemiljøer og sine egne folk, men også da fylket som vi har vært borte i, staten og også internasjonalt. Olli fra Finland var her. Og det flere selvfølgelig i salen som trengs for at det her skal bli god verdiskaping, ikke bare i Nome, men også i fylket, men det de frivillige. Og jeg vet ikke hvem av dere som representerer frivilligheten i salen. Det sikkert noe både historielag og naturvernforbund og forskjellig. Og så det innbyggerne generelt. Rekk gjerne opp handa. For dere blir berørt, men dere får også masse muligheter. Og den fine arenan her jo for at en skal snakke sammen. Og så det en sjette faktor som viktig, og det media. Den gjengen har vokst fra noen kallet trippel helix til heksa helix. Og medias rolle for å spre kompetanse, løfte debattene, det noe som kan leve hele året, mens fensdagene nå. Og vi så glad for at vi har blitt invitert. Verdiskaping med grønn omstilling på en måte hele fylket. Og da må vi være på lag med dere. Samhandling gjennom hele prosessen, det sørger Nome kommune for med stedsledelse. Og fylkespolitikerne våre har sagt A, og så får vi se hva B blir i neste møte. Men det her blir en flott dag. Vi gleder oss, Stein. Tusen takk. Tusen takk. Håper dere får en fin dag.